Først vil jeg takke alle for et sterkt engasjement i denne debatten, og spesielt hyggelig å registrere at dette er en sak som har engasjert utover helse- og omsorgskomiteen, og at alle partier har deltatt bredt. Jeg vil starte der som representanten Kjønaas Kjos avsluttet, og som også representanten Wenche Olsen på en utmerket måte var inne på, nemlig betydningen av å også løfte fram selvskading som en utfordring i dette, og at det er viktig at vi i gleden over at statsråden har sagt at det skal komme en plan mot selvmord, ikke glemmer at vi nå har en unik mulighet til å jobbe parallelt med forebyggende arbeid både mot selvmord og selvskading. Fordi det forebyggende arbeidet er veldig mye det samme, selv om selvskading og selvmord ikke er det samme. For selvskading er veldig ofte en persons forsøk på å behandle seg selv for sin egen lidelse, der selvskadingen utrolig nok oppfattes som en lindring over en vanskelig situasjon. Og det må møtes med behandling, men det kan også forebygges, og veldig ofte vil de samme forebyggende strategiene mot selvmord og kunne brukes for å forebygge selvskading. Det er behov for større åpenhet, og ikke minst åpenhet også om at behandling hjelper. At vi ikke lar det spres et inntrykk av at det ikke hjelper å søke hjelp, og at den hjelpen som gis, ikke er god. For hjelpen som gis, den virker ofte, og ofte virker den raskt. Og jeg vil også benytte denne anledning til å takke vår kollega og stortingsrepresentant Karin Yrvin for å ha vært et forbilde, og er et forbilde i forhold til å være åpenhet om psykiske lidelser. Så er det viktig å se på kommunenes rolle, fordi for familiene som rammes av selvmord, så er det en krisesituasjon. Veldig mange steder i Norge i dag så er det sånn at hvis ungdom blir drept i en bilulykke, så er kommunens kriseteam til stede hos familie og venner umiddelbart, men tar en ungdom livet sitt, så blir det ganske tomt rundt familie og venner. Sånt kan det ikke være. Selvmord er en krise som rammer mange, og vi må være sikre på at kommunene våre forholder seg til et selvmord som en krise, der kriseteamet stiller opp og hjelper. Og for å sikre det, så har vi behov for organisasjoner som lever, som er tilgjengelige, som kan vise vei, og som kan være en hjelp for mange i en veldig, veldig vanskelig situasjon. Og så håper jeg at statsråden kan være positiv til at Stortinget ser på psykiatri i skolen i forbindelse med behandlingen av statsbudsjett for 2012, at vi kanskje kan velge en litt annen organisering enn det som departementet i utgangspunktet har lagt opp til.